Den nye boken heter Digg på fredag. Og denne boken her er ja, på sett og vis oppfølgeren til den første Digg. Digg feit igjen fei. Og er ment å treffe den litt spesielle dagen i uka som er hverdag i starten, og så går den over til helg. Hvor du har fortsatt utfordring med tid, men vi koser deg litt ekstra. Ja, det er det neste. Jeg føler vel egentlig at den inneholder såpass mye variert mat da, som passer på en sånn dag. Som gjør at man får smakt ting som man kanskje ikke har prøvd. Litt fra alle verdens hjørner. Og at barn får smakt nye ting. Og så er det jo selvfølgelig det at det er veldig greit å samle mye godt på ett sted. Du må holde sikkert her. Ja. Ikke for nært sånn, men her. Mm. Så synes jeg det er ordentlig at det er litt lettbent også, altså at det er litt humor og litt tull og tøys. Mitt oppfattet seriøse for mat, det handler jo egentlig om kos og moro. Det skal ikke være så alvorlig. Ja, det blir kult, ikke sant? Det heter selv at man skal enten drikke hvitvin eller te til ostfondy. Så ikke osten klumper seg i magen. Jeg vet ikke om det stemmer, altså. Jeg har hørt. Du blir i hvert fall veldig mett. Så kan du avslutte med sjokoladefondy. Pizzaen. Det er helg. Det er det bra.